Hvorfor gjorde du mot Sverige ja, forrige? Det var ikke veldig imponerende, så Nei. Får vi se. Og så begynner de på FD. Ja, hvorfor ikke den beste når det gjelder banevalg? Så vi får se. Eller karaktervalg. Men det jo muligheter for Marth og komboer på denne banen. Ja, det det. Og der gjør han det. Det var jo en kjekkass kombo. Oi, det var stokket. Og tar han, så får han syr upptilt. Den deilig. Jeg sender redd bort den. Og... Et av de syrligste... Et av de syrligste movesa I ja. Spillet. Definitivt. Surere enn sur fot. Kommer det an på hva du mener som sour? Om Roy Aerials på en måte sur F? Det et grisesur. ja. Det var helt vilt. Eller om sånn som den sure. Han har smurt sverdig sitron. ja. men den jo også en type sur. Ja, men det jeg tror det lime på den. Ja. Det litt annen smak. Litt bedre. Ja. Og... Oi, oi. Så lever taket her. Ja, taket sliter. Ja. Oh. Så gjør han en kombo da. Kombo, kombo! Kommando! Action! Matchen på. Ja. Oi, ikke bra. Taka kan egentlig ikke ta noe mer prosent. Men det gjør han allikevel. Du har sett hva vi sier. Ja. Oh. Hører ikke på oss. Og så gjør han en kombo da. Bommer på tech-chasen. Men får et kne. Da... Oh nei! Gider han ikke edgeguard. Det lenge. Det tatt. Oh. Oh. Shieldbreaker. Oh. Jab. Techie. Oh. Oh. Meget optimal edgeguard. Ja. Ikke spennende. Og da det game 2. Det ja. Blir nok Dreamland. Oh, eller Pokémon. Meget interessant. Ja. Deilig start. Det har jo valgt port 1 og port 4, så da det sånn det blir. Ja. Det jo lagkameratporter. Mm. Oh, Crunch Cancel. Oh. Og det var en stopp. Zero to death, faktisk. Ja. Takk er litt uforsiktig når han går inn. Ja. Litt for dårlig time of species. Nei, aerials. Boff 3 også blitt utrolig flink på komboet Falcon. Ja. Som vi så på FD, og som vi fortsetter å se her. Kan hende det hadde vært lurere å gå rundt med litt mer plattformer. Ja. Eller en annen karakter. Taka har jo... Han kan secondaries. Han har... Som litt lure. Ganon, Deko, og en Fox, og en Mark, og masse rart. Han liksom alt mulig mann, men... Falcon jo noen steg over, men så det det å liksom få... Voffa av et komfortabelt... av en komfortabel matchup. Ja. Yeah. Og Voffe som tross alt spiller... mot Sverre, liksom, Winner Finals og Grand Finals. Gjerne to set hver turnering. Begynner å lære seg å kutte opp den der mannen der. Ja. Spørs da. Om Taka kommer til å gå ned. Han gikk jo gennem mot Sverre, faktisk. Ja, det gjorde han. Det gikk ikke så bra det, men... Nei, det var jo last talk, var det jo. Jo, kanskje akkurat. Men fortsatt. Ja da. Men man skal aldri si aldri, det jo... Oh, nei, oh, nei. Eller, man kan si... Man kan av og til si aldri. Never say never. Emily knagg that. Hashtag... Jaby. Emily knagg. Så går det. Ja, det jo hashtag. Ja, jeg vet. Så går han bare Battlefield. Det... Vi uenige? Oi, han tok stokket. Han tar den stokken da, på under 10 sekunder. Oh, gear smash.
ser du på? Pengbonus. Ja. Oi, bomber med stomp. Og da det Voff 3 sin tur. Og han gjør ikke så mye denne gangen. Nei, og nei. Nå må Taka ta seg sammen. Han har fremdeles ledelsen. Oi. Der ble han tatt, Gint. Grisende. Nei. Oh, nei. Oh. Feels bad, man. Oi. Okay. Ja da. Flott jai der fra Voff 3. Ja. Frame perfect død. Oi. Nå har Taka muligheten her, altså. Det var nesten starten på nå. Ei. Oi, og så alle reptiltene. Og der så vekk. Enda en. Fail. Og dette her kan jo Voff 3 gjøre i søvne. Han har øynelukket. Ja, mens han blunker i hvert fall. Han har sminket øynene på. Takk da. Trenger å få til disse edgeguardene. Oi. What is that moment? Er Luigi? Så tar han den, og da det nesten helt likt på siste stokk her. Oi, den grabber. Chain grabs. Store saker. Nå har han muligheten. Spaghetti. Og så kommer det opp tiltene, og da blir det mye prosenter. Og så det vel over. Ja. 3-0 og en knyttneve. Taka sølte sin ene spagetto. Ja. Det spagetti i en tall.